Det noen minutter på ett. Men det virker som at folk klare, så vi kan sette i gang. Mitt navn Guro Hoftun Gjestad. Jeg journalist i VG Helg, og jeg har skrevet boka Storbarnsliv. Og det egentlig fantastisk for meg å stå her, fordi at jeg trodde det var en samtale som var umulig å ta. Og det samtalen om de store barna. Og dette lå jeg tenkte på i fjor en natt, en augustnatt, og datteren min var ute på fest med venner. Og jeg hadde tenkt på det lenge, at den foreldrerollen som jeg sto i, var taus. Jeg synes det var så vanskelig å snakke om. Det føltes tabubelagt. Og hvorfor gjorde det det? Jo, noe hang nok sammen med at jeg hadde lovt barna mine at jeg ikke skulle snakke om dem hos veninner og sånn. Og de likte ikke at jeg og mannen min satt og snakket om dem en gang. Så det føltes så vanskelig og illojalt å snakke om de problemene eller utfordringene, eller det som de syntes var tøft, eller vi syntes var tøft. Og så kjente jeg også på at hvis jeg fortalte noe om det som jeg syntes var vanskelig hjemme hos oss, pekte det da tilbake på meg som mor. Og veldig mange... Fra mange hold så skjønte jeg det, at grunnlaget for en god tid med tenåringer i hus er det du legger i de første årene. Så det var så lett å tenke at man hadde gjort noe feil. Og jeg lå og tenkte på det her, men jeg hadde en deadline som nærmet seg på en kommentar som jeg skulle skrive til Søndagsavisen helga etter. Og jeg lå jo der våken, som jeg jo ofte gjorde, og ventet på Maria, min eldste datter. Og jeg begynte å tenke på om jeg kunne skrive om det her, og svaret var bare det. Nei, det kan du ikke. Og så begynte jeg å stille meg selv spørsmålet. Hvorfor var jeg så bekymret for henne? Hun var ute på byen, ja. Det var mørke gater, ja. Men det som jeg først og fremst hadde bekymret meg for, var at hun ikke var ute. At hun hadde vært alt for mye inne. Og jeg lurte på hva det betydde, det innelivet. Og selv om jeg tenkte at dette kan jeg aldri sette på trykk, så begynte jeg å skrive på mobilen min en kommentar. Og mens jeg gjorde det, så kom hun hjem. Jeg hørte at den ramlet inn døra, og klærne bare falt av henne i gangen. Så vidt tannbørsten var innom munnen, om hun i så fall var det. Jeg vet ikke om den var det engang. Før hun datt i seng og sovna, og da lå jeg i hvert fall våken. Så begynte uka, arbeidsuka, og deadline var jo fortsatt der. Jeg hadde en tekst. Jeg hadde en deadline. Jeg hadde ingen annen tekst. Og så begynte jeg å stille meg selv spørsmålet. Kunne jeg virkelig trykke denne teksten? Og da spurte jeg jentene mine, Maria på 18 og Erle på 15. Jeg har en datter til, men hun, det handler ikke om henne. Hun er 9 nå. Og det som viste seg da, var at det var akkurat som de syntes også det var litt viktig å fortelle om det å ha ungdom i hus. Om det å være ung. Så vi begynte å jobbe med teksten sammen og gjorde om eksemplene litt. Sånn at det ikke handlet om dem. Men andre type temaer. Så det ble kommentaren «Kjære storbarnsforeldre», og jeg skrev. Bak tallene fra Ungdata sitter storbarnsforeldre med spørsmål som større enn om barnet skal spise økologisk havre eller hirsegrøt. Det som hashtag uperfekt for foreldre til de store barna, mørkere enn møkk i krokene. Det venter bekymringer som alvorligere enn at du ikke klarer å amme. Enda så vondt du husker det var. Guttungen vokser snart ut av sengen og kommer seg ikke opp om morgenen, og i går ropte han jævla hore til deg. Han dropper snart ut av videregående skole. Hva gjør du? Hva gjør du når den unges hjerte, hjerne og hormoner revner av angst for all verdens elendighet? Hvor lenge skal mor være der og løse de firesiffrede kodene med hvert eneste sosiale steg ungen skal ta? Hva gjør en far når han som luft for barnet sitt? Nettene en storbarnsmor våken er så lange og fylt av redsel at det siste du uroer deg for er om du selv får for lite søvn. For kommer barnet ditt trygt hjem fra festen oppe i dalen, nede i byen, ute i fjorden, oppe på fjellet?
Hva om du tar et bilde av den svære slampen som sover ut rusen i entréen og spør Facebook, hva gjør jeg nå? For hvor mye skal vi akseptere at en 17-åring drikker? Er nulltoleranse lurt? Alle disse spørsmålene. Og i nabohuset sitter en far og tenker om sønnen. Er det ikke veldig spesielt at han aldri er ute? At hans sosiale liv er begrenset til dem han spiller mot på nettet? Og hva med datteren som leser til tentamen som neseblod renner? Hva gjør vi med henne? Og du blir ikke invitert til gruppesamtaler på helsestasjonen for å dele bekymringer og erfaringer. Selv om hun du ammet der på puten i barselgruppen for 17 år siden har sluttet å snakke med deg. Hun kommer til middag, rører i maten med gaffelen før hun reiser seg og går. Og da hun var liten, satt du i sirkelen og tørket tårer og sa «Denne lille prinsessen suger all kraft ut av meg». Nå låser hun seg inn på rommet sitt. Hun vil sove i 100 år. Så satte jeg denne teksten på trykk. Og jeg skjønte at jeg hadde truffet en slags, hva skal jeg si? Jeg tror jeg hadde truffet storbarnsforeldrehjertene. Og jeg fikk mailer og brev og tweets og meldinger. Blant annet fra hun som jeg delte rom på fødestuen med for 18 år siden. Hun kalte sønnen sin Rebellen. Og skrev, han er blitt 1,90 høy og veier 90 kilo. Det er fysisk umulig å løfte ham gjennom dagene. Og den moren jeg hadde kjent da datteren min Maria gikk i barnehagen, skrev, hvordan skal jeg klare å overbevise min lille ulykkelige om livets fantastiske sider? Så kom spørsmålet, kunne jeg skrive bok? Og igjen svarte jeg, nei, det kan jeg ikke. Da må jeg åpne opp hjem til oss. Det kan jeg ikke gjøre mot ungene mine, mot mannen min, mot meg selv. Men så fikk jeg vitnesbyrd fra folk som tok kontakt for å fortelle sine historier. Og det var alle disse forskjellige historiene som inspirerte meg til å fortelle, eller til å skrive boka. Så jeg dro rundt og samlet fortellinger, og jeg kom hjem, lagde middag. I alt kaoset så fortalte jeg litt om det jeg hadde hørt ute. Og det var akkurat som at det gjorde noe med oss, hjemme hos meg. Vi forsto at vi var ikke alene. Det var andre som også syntes at jeg kunne brake litt løs. Det var andre foreldre som lå der og bekymret seg både for mørke gater og mørke barnerom. Så jeg skjønte at jeg måtte våge å sette døra på gløtt hjem til oss. Ikke fordi vi har skjønt det eller er eksperter på hvordan man skal fikse storbarnslivet hjemme hos oss. Jeg ville si heller motsatt. Det var i den utilstrekkeligheten som vi følte å være åpne om det. Det var plutselig det som ble viktig. Nettopp derfor skulle jeg fortelle. Og så kom det til et vendepunkt. En slapsete februardag i fjor, holdt jeg på å si, men det er ikke det, det er fortsatt i år. Da datteren min Maria ringer og sier «Du, skal vi gå ut og spise og snakke litt om nettbruk og sånt?» Og så sa jeg «Er du sikker på at du vil fortelle historien din da, Maria?» sa jeg. «Ja, jeg tror ikke det er så farlig», sa hun. Så tenkte jeg at jeg kunne lese litt, bittelitt fra det kapitlet som handler om Maria. Kapitlet heter «Mørket på jenterommet» og handler om de inneårene hennes. Maria var 16, og hun trakk for gardinene og satt putepolstret i sengen med Mac-en i fanget. Rommet så ut som et krater. Hun ble borte i boblen sin. Og jeg var hun som banket på og åpnet døren og sa ting som «Fy fader, det er dårlig luft her inne. Du må få satt opp et vindu. Herregud, nå må du rydde». Og hun satt i sengen, og hun så ikke opp. Tastet bare videre og sa, gå. Og om jeg motsa henne, så sa hun, gå, nå. Men jeg fortsatte. Jeg kunne banke på, åpne og si, nå forlanger jeg at du går ut av rommet. Og om ikke annet, så logger du av og kommer ned og ser på TV med oss andre. Gå, sa hun. En gang sa jeg, Maria, det er de fineste årene i livet ditt. Du må ikke kaste dem bort.
Da løftet hun fingrene fra tastaturet og så meg rett inn i øynene og sa: «Ikke si det. Ikke si at dette er de beste årene.» Det ble to tunge år. Jeg kan fortelle at det går veldig... Nå er Maria 19,5 og studerer nettopp det hun satt og nerda med inne på det rommet. Så det skal jeg gjerne ha visst da, at det var ganske ordentlig også det som skjedde der inne. Da skal jeg gå videre i programmet. Vi har et kjempespennende program foran oss i dag. Neste post heter «Ungdom på feil sted» om ensomhet og frafall i skolen. For flere tusen unge velger hvert år å slutte på videregående skole. Men hvorfor? Hvorfor slutter de? Hvor er det svikter? Og hvem svikter? Per Egil Mjåvatn, jeg snakket med deg på telefonen, og du sa «Jeg har holdt på med barn og unge i veldig mange år». Og det synes jeg er en fin måte å si det på. Det vil si at du er utdannet lærer. Du har i 15 år vært leder for Norsk senter for barneforskning. Og i dag er Mjåvatn førsteamanuensis ved Pedagogisk institutt ved NTNU. Og der har du vært i 17 år. Det er lett å skjønne at du har lang og bred erfaring fra forskning om barn og unges oppvekst og utvikling. Og artikkelen som du har skrevet står i rapporten. Og du er her, så da skal jeg ønske deg velkommen opp på scenen.